Da skal vi over til Tommy Simonstad fra Varden Entreprenør, som noen må bygge dette også, og det ikke lett, så nå gleder vi oss til å høre både om isokalkpussen og betonggolvet, og dere har jo alt dette med ombruk også. Det har vi gjort. Ja, jeg har blitt invitert å si litt på vegne av Varden Entreprenør når det gjelder vår erfaring på gjennomføring av et veldig ambisiøst ombruksprosjekt. Vi har vært innom PUS-systemet, aerogel, is og kalk igjen, som er jo et helt nytt prosjekt i seg selv å jobbe med, og FutureSeven, som har vært nevnt noen ganger tidligere. Så jeg skal prøve å dele litt av vår erfaring på det. Før jeg går videre, mitt navn er Tommy Simstad, prosjektleder i Varden. Det har vært sagt tidligere i dag at suksesskriteriet er knyttet til samarbeidsformen. Og det har jeg lyst til å si også litt om, fordi samspillsenterprisen som Oslo Havn hadde lagt til grunn for prosjektet og gjennomføringsmodellen har vært helt essensiell for å kunne jobbe med sånne type produkter og løsninger som krever en veldig tett samarbeid og arbeid på tvers av entreprenør og byggherre. Begynner jeg med ombruk. Ombruk hadde vi veldig liten erfaring med når vi begynte her. Det hørtes fint ut, og vi tenkte at ja, vi skal ombruke noen materialer, det skal vi nå få til, men det var mye mer komplisert enn det vi hadde sett for oss, rett og slett. Så jeg skal prøve å si litt om hva vi ville tenkt nå ettertid var en optimal måte å gjøre det på. Det ble sagt litt tidligere her at skal du jobbe med sånne type prosjekt, så må du ha noen klare rammer på forhånd. Og det å ha klare ambisjoner, se potensialet og kunne ha de økonomiske rammene i bånd, det er helt essensielt. Og hvis du ikke har det, så er det utrolig vanskelig å bygge videre. Det å ombrukskartlegge tidlig for å på en måte se potensialet i bygget er utrolig viktig. Og så har jo nå kommet etter hvert digitale plattformer som du kan finne mulige andre produkter som du kan bruke i eget prosjekt. Det var jo ikke så godt utviklet når vi jobbet med dette for et par år siden, så det var jo litt begrenset, men det har jo blitt mye bedre. Og spesielt det med funksjoner og kvaliteter. For en ting er jo produkten i seg selv, men det skal jo matche funksjoner og kvaliteter i bygget, om det handler om brann, lyd eller andre ting som er viktige for bygget. Og når du har det grunnlaget der, så kan du gjøre ting veldig godt med å få behovsavklaringene på et tidlig tidspunkt, for da har du grunnlaget, du har de økonomiske rammene og ambisjonene kartlagt. Og med det grunnlaget så kan du gå på siste fasen, og det er prosjekteringsfasen, hvor du kan på en måte få alle produktene inn, og rådgiverne benytter dem i sin prosjektering. Og da kan du optimalisere dette på en veldig fin måte. Vår erfaring her var at vi gikk litt frem og tilbake mellom disse, og vi fikk ikke den flyten på beslutningene, og produktene kom litt sent. Så da endte det med at interiørarkitekten vår kanskje måtte tegne ting kanskje en eller to ganger flere enn vi hadde behøvd hvis vi hadde gjort på rett tid. Det vi fikk til ombruk her er jo blitt, vil jeg si, en suksesshistorie. Det er jo enkelte ting her som er veldig stor verdi, spesielt på utomhus. Vi har fått brukt granittstein, storgatestein fra prosjektet på Rådhuskaia. Og det prosjektet Mikael nevnte i stad, Orkla-bygget på Skøyen.
Der også fikk vi elkanaler, vi skrudde ned. Det var jo et bygg som var bygd i 2005, tror jeg. Som faktisk skulle rives i sin helhet den gangen. Så det var jo ganske mye å hente derfra. Vi tok liste med oss, vi fikk dører. Vi brukte også dørene som sto i bygget, aluminiumsdørene. Så skal jeg selvfølgelig si at enkelte av disse momentene er vist seg å være kostbare. Og det er jo litt på lærekontoen vår. Mens andre ting ble en veldig effektiv måte å gjenbruke på, også på økonomisiden av det da. Så hadde vi et veldig tøft krav når det gjaldt energioptimalisering. Og det var jo flere viktige momenter vi hadde inne som en forutsetning for å levere på den energiklassen vi skulle. Men jeg skal si litt om pussystemet med aerogel. Det var egentlig to forhold som var viktige for å lykkes med fasaderehabiliteringen, og det var at det skulle tilbakeføre fasadene til tidligere uttrykk som et kulturminne for Akershus-stranda. Og så var det oppgraderingen av energiforbruket i bygget. Og de to sammen er litt vanskelig å kombinere, fordi strenge krav fra byantikvaren og et betongbygg som hadde 350 mm med ren betong, ikke så veldig godt egnet for energioptimalisering. Det som gjorde det spesielt, det var jo den isokalken som har en helt utrolig uverdi. Lambda-verdien på den er faktisk på 0,028, og det sier kanskje ikke så mye for de aller fleste, men det er jo enda bedre enn den beste Glava-isolasjonen som heter Extreme 32, som har helt unike egenskaper. Den gir et veldig presist fasadeuttrykk. Den er tynn og beholder uttrykket til fasaden. Den er 100% mineralsk, og så er den veldig effektivt å tørke ut betongkonstruksjonen, som er en veldig fin egenskap. Vår erfaring er at produktet stiller veldig strenge krav til utførende, så vi hadde et veldig dyktig underentreprenørfirma med oss. De opplevde at den var lett å bearbeide og jobbe med. Smidig, lett å jobbe med. Tørketid og herdetid er litt spesielt med isokalken, fordi du må vanne og tørke den ut samtidig, og kan på visse temperaturer være utfordrende. Det må gjøres innenfor pluss 5-20 grader, og blir det for varmt og for mye sol, så må du dekke inn fasaden da. Og prismessig så ligger det litt over konkurrerende produkter. Det gjør det. FutureSemen, der var jo vår bekymring var jo mest at vi skulle levere et bygg som hadde et gulv som skulle slipes, og var jo selvfølgelig litt urolig for om det ville holde de kriteriene som en vanlig betong gjorde da. Så for utenom det så var det ikke særlig stor forskjell i å jobbe med betongen. Tørket i herdetid var omtrent det samme. Var litt lettere å slipe etter to uker, for det er jo slipt betong vi har her. Men det har vært veldig stabil. Ikke noe riss inn, og har gitt et litt varmere uttrykk da, enn en vanlig betong som blir litt mer grå. Prismessig så var det på det tidspunktet ikke veldig stor forskjell, men nå vet jeg jo ikke hva Unicon jobber med om dagen, om hva den blir sånn kommersielt da, i pris, det vet vi ikke helt ennå. Her er det noen bilder fra vi støpte. Og det ene bildet her er jo da kantina. Etter vi hadde slipt første gangen, tror jeg. Så det har blitt et utrolig flott gulv. Ja,
Takk for meg. Er det noen spørsmål? Ja, vi kan jo høre med salen her. Tusen takk, Tommy. Er det noen som har noen spørsmål til Tommy her? Nei. Nei. Da er jo jeg litt nysgjerrig på... altså, sånn som jeg forstod det, så var dere fornøyd med betongen og liksom måten den oppførte seg på. For det har vi opplevd med en del av de typene av sånn lavkarbonbetong som vi har jobbet med tidligere, så har de vanskelig utflyting og lang herdetid og sånn. Men her var opplevelsene med FutureSEM. Nei, her hadde vi ingen merkelige ulempe med det. Den hadde, som jeg skrev i sted, at den hadde litt bedre flyt, så vi synes den var litt mer smidig å jobbe med. Tørketiden var omtrent den samme, så egenskapene opplevde vi var veldig lik tradisjonell betong. Så du er ikke skremt fra å jobbe med den i kommende prosjekter? Nei, vi har ikke vært noe betenkelig med å bruke den betongen på nytt. Så vi var jo mest opptatt av at tørken og sånn skulle gå som en tradisjonell betong, sånn at vi ikke skulle få et gulv med masse riss. Det var jo vår største bekymring egentlig. Men det har vist seg å ikke være noe problem i hele tatt. Kjempefint. Tusen takk. Da håper jeg at vi får se mer av FutureSEM-betongen, som for øvrig er veldig flott, i større og også i bærende konstruksjoner nå fremover. Takk, Tommy. Takk.